jeg kommer til New Zealand. Jeg sitter vinst på at rommet mitt skal bli klart, så jeg får gå litt rundt. Forskjellet meg ikke til New Zealand var at alt så grønt her. Det utrolig mye trær og busker, og det fint. Det utrolig mye fine små fugler. Fargerike fugler. Det var litt uheldig med været i dag da. Det regnet med 14 grader. Flyturen over her var jævlig lang. Det var 12 timer. Det var den verste flyturen jeg har vært på. Jeg hadde sånn midtgangssete. Helt i midten av flyet, rett av med doen. Så alle som skulle på do gikk og dyttet bort til meg. Jeg ble tråkket på med hæla tre ganger. En gang av flyvertina, da fikk jeg en pakke. Tannbørst og noe greier. Som en unnskyldning. Og så kjørte han på meg to ganger med den gjerne mattralla si. Og så, om ikke det var nok, så var det en unge som spydde på meg. Mora sto og holdt inn, og så bare kastet han opp. Rett i fanget på meg. Det var veldig koselig. Nå har jeg fått sjekket inn på hostalet. Det var et timannsrom. Det var ingen andre som er nå, men så har jeg bare gått en del rundt i byen nå. Det er en helt grei by. Det var ikke helt sånn som jeg hadde forestilt meg. Men, kanskje det er på grunn av været. Nå har jeg klart å virre meg inn på en gammel forlatt kirkegård. Alle gravene her er fra 1700-1800-tallet her, så... Men det ser ut som det ikke er noen som har vært her og gjort noe på 100 år. Jeg så et fint, det så ut som et grønt areal her, skog og sånn. Plutselig havnet jeg midt i en kirkegård. Litt creepy egentlig. Jeg kunne egentlig heller tenkt meg å sove i skogen her, enn jeg sov på rommet med 10 andre folk. Der stinker det, bråker og bare gull. Her er det stilt, rolig og fredelig. Vent, her er litt trafikk fra veien. Og så er det masse fugler. Men det er bare trivelig. Skulle ha hatt meg soveposen, ass. Dette er andre dagen min i Auckland. Og i dag er været mye bedre. Blå himmel, sol, par og 20 grader. Nå sitter jeg i en park utenfor universitetet. Og masse studenter som ligger og slapper av i sola og gresset rundt omkring. Nå ligger jeg utenfor museet i Auckland. Her var den store gressletta. Det er fotballturnering som foregår. Så sitter jeg og ser på det. Første inntrykket mitt når jeg kom til Auckland, det var litt negativt egentlig. Jeg likte ikke byen så veldig godt. Det så litt... Det så litt kjedelig ut. Men i dag når jeg ser byen i sollys, så har jeg endret mening. Det er faktisk ikke så ille. Selve byen, det er jo bare en by, men jeg digger områdene rundt. Til og med nesten midt i sentrum så er det grønt område. Og på vei opp hit nå, så gikk jeg gjennom en regnskog, så å si. Det var utrolig fint. Med bekker og palmer og alt. Det var fantastisk.